Gå bort og ta den en gang til. Gå bort og klasse til den, Bjarne. Nø. Du kan ikke gi dem et tap, for faen. Du kan jo ikke det. Donna, hold on! Nei, men tog! Tog! Super! Du den heldige vinner! Ja, ja, ja. Kom an! Ja. Du ja. Jeg sa det egentlig jævla bra her, da har du røyket om. Ja. Ja, men vi kan røyke når vi går opp, Otto. Du! Han blir han! Bli! Han har fått juling han nå. Du har det, ja. Ja, det er for å skade kringen min. Det er vondt i vondt! Kom nå, Tor. Så går vi opp. Vi går opp nå. Ja. Vi er med lave oss nå. Ja. Du har vunnet denne kampen her. Ja, så hans neste omgang i morgen klokken 14.00. Yes! Så hans hus, ja! Spennende, eller hva? Faen, det er lighteren der, da.